Velkommen til sjette episode av Alle elsker. I denne episoden elsker alle en tredjedel av den legendariske rapgruppen Spetakkel, Piddi. Halla igjen. Vi kan begynne med å si hva vi spiser da. Vi har lyst til å være litt sunn. Så vi gikk på McDonalds og kjøpte kylling. Ja. Og for å si det sånn, den er foret opp på et eller annet. Antibiotika, så det blir sånn kjellet. Er det lov å dobbeltvippe? Selvfølgelig. Første spørsmål. Savner du spetakeltiden? Ja, jeg gjør nok. Savner mye av det. Men det er klart det. Og så, det som skjedde med spetakel også, det var mye... Det er mye jobb, vet du, sant? Men det er noe med det da, at når du på en måte går alle stegene i noe, ja, så er du på en måte, du er alltid på leit etter neste. Ja, jeg ser det. Spetakel var på en måte, det var et jævla solid prosjekt da. Det var bygget opp fra grunner, liksom. Det var ingen shortcuts i det hele tatt. Ja, for det, vi kan, jeg har lyst til å begynne analyseringen. Begynne fra begynnelsen. Hvordan var det dere formet gruppa? Altså, det hele begynte jo egentlig på 90-tallet, tidlig 90-tallet. Altså, var det før internett? Ja, altså det var jo... jeg husker jeg satt på en PC, en sånn 386, altså en traktor av en PC da. Ja. Og meg og Gunnar, vi satt og redigerte MIDI-filer. MIDI? Sånne lyder, altså MIDI-fil, musikk? Ja. Sånn pip, pip, pip? Ja. Ok, ja. På den tiden der, det var jo noe som het Fruity Loops den gangen. Ja, ja. Som var på en måte veldig underutviklet i forhold til hva det er i dag, da. Og så fikk vi tak i et musikkprogram, som het Cakewalk. Og det tok kun MIDI, da. Ok. Så, og det hadde jo egentlig ikke peiling på det hele tatt. Så her var det bare learning by doing hele veien, sånn. Men det som var kult med det, vet, og det speiler også egentlig hele spetakelprosjektet, Learning by doing. Vi var vel, altså vi tok alt av spillejobbet. Alt, og vi spilte på alt, og det var ingenting vi var for gode for, det var ingenting som var for stort for oss, det var ingenting som var lite, alt dette. Og etter hvert så ballet vi det på seg, sant? Men når vi fikk det erfaringsgrunnlaget som skulle til for på en måte å få lov å være med helt oppi der til slutt, da. Og det er klart det at jeg savner mye det, da. Den der driven, den der å jobbe mot... Ja, ja, ja. Altså, jeg husker når vi ble signet i 2003, så det var... Hvem signet dere med, da? Vi snakket med Tuba Records, okay, i Oslo. Mm. Og det er jo et paradoks i seg selv, det er Bergens band innenfor hiphop den gangen signet i Oslo, liksom. Ja. Så det var jo vi og Ugress, da vi var jo der, og Karpe var på samme elever. Ok, fett. Så... Når dere signet, var det sånn inn og signeret på papir? Ja, vi skrev under. Ja. Det gjorde vi. Vi var jo over i Oslo der... altså, du var på et indie-label, sant? Så det var jo på en måte ikke... Det var jo ikke et av de major-greiene. Og det tror jeg var et veldig riktig steg, ja, av oss å gjøre. For der er jo forventningene kanskje mer enn nøkterne i forhold til hva du faktisk kan levere, sant? Ja. Altså, du tenker på salg og sånt. Ja. Så der var vi heldige, der hadde vi godt management, så på en måte kjente bransjen sinnssykt bra, da. Og hadde andre artister også, på en måte, var i samme situasjon som oss. Altså, det er jo Kari Park og liksom skjedde. Ja, ja. Så, ja, vi var heldige, altså, vi traff nok bra på det. Jeg tror de to tingene var, vi traff jækla bra på det. Med managementet og apparatet rundt når det begynte å komme til. Da. Du kan si det sånn, vi har hatt en del management opp igjennom. Dere har det, ja. Med noe varierende her. Men de to albumene. Ja. Første albumet, hva heter det? Det er helt spetakel. Det er helt spetakel. Ja, liten korreksjon. Vi kom ut med en LP først. Ok. Som et opp av Becker-loket. Og det var jo kun på vinyl. Sånn. Var det første utgivelse? Og den kom vel i 2001. Ok. Var det på gjennom Tuba? Det ja, da var Tuba mer på en måte distributør. Ja, ok. Men der gjorde vi alt selv. Og så der trykket vi alt og gjorde hele greien selv. Sant? Og det, på en måte, det var jo sånn vi hadde lært det. For jeg husker, meg og Gunnar hadde jo, og Esle Ole André, vi hadde en gruppe, engelskspråklig gruppe, enda tidligere enn dette her, som heter Verbally Vicious. Stemmer. Husker du noen av engelske rimene dine?
Ja, jeg gjør faktisk det. Jeg har meg jævlig på. Er det en linje du husker som bare killer ned? The Rocket Shablau, The Rocket Clan, The Rocket Shablau. Sånn, så det var liksom den her. Det var liksom, ja, det er litt sånn freestyler. Ja. Altså, den er jo litt sånn bang. Freestyler. Ja, altså, vi har, meg og Gunnar spesielt, og har alltid vært veldig inspirert av svensk hiphop. Ja. Og da er det mye selvfølgelig bangene som kom gjennom Petter på den tiden, ja. Sant? Altså, og så den låten også heter En Banger. Mm. Det var jo... Og så etter hvert som vi utviklet oss også, så ble det mye fjerde verden. Ja. Det ble Ice on the Fill der, så det ble på en måte mer den type hiphopen vi hørte på da. Mm. Selvfølgelig, vi har vært... selvfølgelig Tommy. Ja. I Norge har jo alltid vært nummer en, og TP, gjengen. Men når vi switchet til norsk, så ble det mer naturlig å bare, altså, høre mer på det svenske. Da. Ja, ja. For det var ikke så mye annet norsk å høre på. Sånn nei, ikke på den tiden der. Og du kan jo si det sånn at når gutter i Fideo hooket Norge opp med hiphop.no, sant? Helvete, det samme hiphop.no. Det er mitt andre hjem. Ja, altså. Men altså, du kan si det sånn at Fusen og gjengen fra der, altså, mekket hiphop.no på ISDN-linja den gangen, så kan du si det sånn at det er laget veldig mange broer for veldig mange. Mm. Og Jonny Onkel, for eksempel, møtes jo via den greien der, som jeg ikke har forstått. Og der er jo flere andre som måtte få kontakt, sånn, til å få spredt greiene. Du, når dere kom opp med spektakelnavnet, når dere satt i den prosessen og skulle komme at det ble spektakel, husker du noen av de andre forslagene som ble lagt på bordet? Ja, det gjør jeg. Og det er faktisk en jævlig kul story den gangen. Vi satt oppe på Stråsten på Landås. Og da... vi het jo... før dette her så het vi Verbal Vision, som sagt. Sånn at vi har het Connections. Vi het... tilbake i 93, første gang jeg skulle på scenen. Altså, det, ja. Da het vi Lynx. Og så ble vi... Når meg og Gunnar hukket opp, så ble vi Lynx Connections, og så ble, ja, så ble det Verbal Vices, og så... Men spektakel, det kom rett og slett av... vi satt og skrev låter og sånn der oppe, og første forslag her var faktisk ulyd. Ulyd! Så det er liksom... det var litt i nærheten, da. Vi hadde også et... Det ble veldig mye diskusjon frem og tilbake på hvordan vi kom frem til dette greiene her, da. Og da husker jeg jo at vi satt til og med, vi åpnet bare en bok, og så skulle Torsten bare lukke øynene og skulle peke på et ord. Mm. Det skulle vi hete. det første han pekte på i denne boken, og nå husker jeg ikke hva boken handlet om, men det var gruppetømming. Det hadde jo vært... det kan funke i 25. Det kan funke nå. Det høres ut som et indisk boyband. Ja. Altså, for å si det sånn, gruppetømming ble jo på en måte jævlig kortvarig, men det var... Gikk dere uten? Det var nesten sånn at vi gjorde det. Ja, ok. Men vi kommer frem til at ulyd ble vel... Hybriden av ulyd ble spektakel, da, kan du si det, sant? Det ligger jo i samme gata. Ja. Men det ble en jævlig kort hit med U-rocker, L-rocker, ja, Y-rocker, D-rocker, punktet, liksom. Kun jævlig korte låter. Hvordan kom du opp med Piddy? Altså, Piddy, det er jo på en måte... Det er jo et bergensk kallenavn på... Piddy, altså Petter, Per... whatever, sant? Altså, ja. Det er jo et 20-guttnavn som har hengt i Bergen i alle år. Men jeg ble kalt for Piddy siden jeg var drittunge. Ja, sant, så det var lett å ta det. Ja, og så min onkel, han... Det er vel den første gang jeg husker det. Det var jo kanskje 3-4 år, da ble jeg kalt Piddy. Eneste navnet i spektakelgruppen... Skulle ønske han var her nå. Men egentlig ikke, for du er her, og det er bare plass til to i sofaen. Men, Trost! Vet du hvordan det navnet kom opp? Ja, Trosten hadde vi kalt for Trost hele veien. Okay. Altså, han heter jo Trond, sant? Så det, Trost og Trond, det ligger jo ja, oppi. Ja, det er greit. Og det skal du nye ha gutter oppi fra Landås. De er sykt gode på kallenavn. Gæst da? Gunnar, vet du? Ja, altså, Gunnar sitt kallenavn er selvfølgelig G for Gunnar. Mm. Men det er liksom det der også, du gjør en gæst for noe. Mm.
altså, en god gest. Ja, gjør en gest for noen. Så det, jeg mener det var der han på en måte tok den. Ja. Hadde han en når dere kom sammen, eller bare ble han laget? Eller? Han heter jo når vi... Og nå skal jeg sjukke opp på det da, for det kan bli jævla greit. Altså, du kan si det sånn... Når vi var Verbally Vicious da, mm. Så heter jo Gunnar Rhyme Fighter. Rhyme Fighter? Ja. Er så bra. Sånt? Og det er jo kult. Jeg hadde et litt mer tvilsomt navn da. Jeg heter Platonic. Jævlig fedt da. Nesten sånn super... ja, ja. Ja, sant? Blir du gjenkjent på gaten i dag? Jeg blir gjenkjent på byen. For jeg vet ikke, da er det kanskje litt sånn at da tør folk å masse litt og spørre litt og grave litt og sånn. Og det har jeg merket faktisk nå i det siste året. Det går litt i Bølgedal, jeg gjerne. For det at... jeg vet ikke hvorfor det er sånn. Men det er akkurat så... når det kommer til spektakulet dine... Det kommer litt inn igjen. Mm. Og så går feilet litt igjen, og så kommer det litt inn igjen. Ja, sånn at det er så evigvarende... Ja. Det er noe med... Men det er jo et bra tegn. Ja. At du holder deg... Eller ikke deg, men at den spektakelgreien holder seg i livet på en måte. Ja, ja. At den er ikke bare piket og... Ja, altså det betyr jo at vi har jo på en måte fått lov å påvirke livet til folk. Og det er jo kult. Jeg pleier å ta bussen hjem fra byen. Så satt jeg i busskuren på busstopp, hva faen heter det? Heter sikkert busskur? Busstopp? Ja, holdeplassen. Holdeplassen. Kommer det fulle folk forbi, så sier de, der er han fra spektaket. Ja. Kan du se det? Trosten. De sa det, ja, trosten. Ja. Og i begynnelsen er jeg bare, nei, dette skjedde jævlig ofte. Til slutt så bare, det var jeg trosten. Ja. Og de bare, rapp for oss, og jeg bare, hey, check it. De kaller meg for trost, kaller en frost. Altså du vet den gangen, jeg bare fortsatte. Det var ikke Rakim da. Det var ingen Rakim da. Da var det real. Ja. Men, så liksom, så forsvant det da. Men det er for det er trost forsvant. Ja. Og spektakelfeilet, liksom. Ja. Så jeg synes jo det var ekstra kjipt, hva helvete. Nå var jeg på en god greie, liksom. Ja, altså, vi har jo to gutter som representerer Bergen i Oslo nå. Mm. Både Gesten og Trond bor i Oslo. Ja, de gjør det, begge to. Så de holder på med sine prosjekter her borte. Så, ja. Men vi har jo en trost i Bergen nå, tydeligvis, så det er jo bra. Skal vi gjøre en reunion, meg og deg? Ja. Meg og deg og Gunnar. Hål inn. Hva kontakt har du med de andre spektakelmedlemmene i dag? Nei, det er litt sånn av og på. Ja. Det er egentlig når det passer seg. Altså, det er klart det kommer jo spilleprosjekter innimellom og sånn. Altså, nå er det jo, det ble jo litt halvannet år siden det nå da, men vi var jo i Spania og spilte hele gjengen faktisk. Og det var første gang spektakelet hadde spilt sammen på? Ja, det var siden... Hvis vi tar med bryllupet til Gunnar, så til Gresten, så der spilte vi sammen for første gang siden egentlig sist vi stod på scenen. Ok, kult. Og det som var fett med det vi gjorde i bryllupet til Gunnar, var jo at der var jo alle med, til og med Myrna. Åja, wow. Leven også? Leven også. Ja, han var jo faktisk ikke med hjemme. Ja, alle utenom Leven. Vi spilte sist i bryllupet, så jeg var ikke helt. Når spektakel piket og var på sitt beste og høyeste. Og når de begynte å gå nedover da. Det gikk jo ikke nedover sånn sett, men at de begynte å fade. Mm. Merket du at, faen, nå er det på tide å dø ut på en måte? Jeg tror det var nok en gang sånn at for oss i spektaklet, det ble jo... Du får et helt annet liv når du på en måte breaker da. For dette... Altså, du har gjerne 270 reisedøgn, sant? Og du har videoinnspilling, og du lever et helt... Du lever et liv på lånt tid, kan du si. Ja. Den boblesprekkeren da. Ja. Jeg tror nok, i og med at, du kan si, den reisen skulle bare før vi brøt igjennom i 2003 med spektakelplaten og sånn da. Mm. Vi hadde gått så mange steg selv. Mm. Når du fikk innfridd hovedmålet, mm. Så er det vanskelig etter en periode å finne nye ting å strekke seg etter. Ja, sant. Så du går litt lei, kan du si, sant? Ja. Jeg er fremdeles litt lei, jeg kan råga. Men jeg er jo evig takknemlig for at vi lovet den låten. Ja. Så har du gjerne ikke historien vært, altså. Jeg har tenkt å ta en... Nå når jeg først har deg her, så har jeg lyst til å ta en greie på S-rock og P-rock. Mm. Så jeg kan få æren av å gå først. Så ser vi hvor bra han sitter hos meg. Ja. Det er jævla vanskelig, men ikke har gjort det på lenge.
Ja, bare husk det at ikke Aroka kan bedre på det. Ja, jeg skal prøve. S-Roka, P-Roka, E-Roka, T-Roka, A-Roka, Dobbel-K-Roka, E-Roka, A-Roka, Spektakel-Roka. Ja, men det er sant, du er så kul. Altså, det er... Torsten har vært stolt. Yes, det er det jeg vil høre. Jeg fører Pidi sin nå, anno 2015. Anno 2015, og det er snusen jeg har tatt av meg. Jeg klarerer litt nedi her, altså. S-Roka, P-Roka, E-Roka, T-Roka, A-Roka, Dobbel-K-Roka, E-Roka, A-Roka, Spektakel-Roka, T-Roka. Oh, shit! Jeg måtte bare gjøre det. Ja, men det går til å flytte systemet. Ja, det er det. Nå kan du sjekke den av, liksom. Jeg har råpet noen gang igjen. Rapper du over til NO, eller er knappen helt av? Neida, jeg driver faktisk... jeg laget jo en låt som jeg skrev til min bror om selvmordet hans i... Han døde jo 95 da. Mm. Og den låten har jeg nå fått litt på blokken igjen. Og forhåpentligvis får jeg laget en video på den nå. Ja, for det visuelle på plass. Ja. Det er, som jeg har sagt, altså det er dette med at du går med en del, du knytter en del kreativitet og tanker til de prosjektene du har vært i. Mm. Og det, akkurat den låten har jeg brukt enormt mye tid på. Altså det var en låt som ble påvirket lenge før spektaklet på en måte ble en realitet da. Ja. Og som sagt, nede i det som vi laget fra hiphop.no, der ble jo de første versjonene av den låten spilt inn da. Ja, ok. Stod faktisk bak soveromsdøren til Fredrik, med mikken helt inne, sånn at det ikke skulle komme støy. Ja, jeg elsker sånne studier, sånn det da. Det er charm på høyt nivå. Men da laget vi faktisk, det var Fusen som laget den første biten da. Mm. Og da spilte vi inn den første versjonen av den. Ja. Da ble vi totalt sett spilt inn 9 versjoner. Ja. Før jeg var fornøyd, og fikk jo nesten tyn og bank, fordi at vi hadde deadline vi skulle holde. Ja, sånn at vi måtte få ferdig. Ja. Men det er et såpass viktig prosjekt da, for meg, og det har det fortsatt å være. Mm. Så den der tanken om video på denne låten, har liksom aldri klart, det har aldri sluppet det taket da. Nei, det er sånn. Jeg tror det er bare sånne ting som må realiseres. Ja, ja. Og så driter jeg litt i det er ikke for at det skal bli noe hype eller noe stort, det er bare egentlig for at det skal få lov å bli parkert. Ja, sånn. Skape det, ja. Få det ut det. For det, ja, så nå er jeg i gang med den prosessen da. Ja, ok, kult. Hører du på spektakelalbumen av og til? Ja, jeg gjør faktisk. Altså, det er noen låter som på en måte, det siste albumet, sant? Altså, som vi ga ut. Spektakel presenterer slaglinjelaget. Mm. Look it up. It's on Spotify. Og Vimp. Og Vimp, selvfølgelig. Men den platen, som sagt, den jeg følte på en måte, den ble så... Man kom liksom ikke helt til sin rett, da. Mm. Og der er det på en måte, det er jo veldig mange med på albumet, sant? Mm. Altså, der er folk fra Østlandet, og du har A-laget med, du har, altså... Det var liksom, hele gjengen var med på albumet. Mm. Det var mer, egentlig en kollabo-greie. Ja. Sånn Akron, Heisam, hele gjengen med. Men det er faktisk en del låter der, som jeg har hørt igjen nå i siste tiden, som på en måte er... Det er jo så fete låter, faktisk. Ja, visst. Jeg hørte på... spektakellåtene på Vimp, nederfolk med Vimp. Og det er jævlig fett å høre, for det, jeg har ikke hørt dem på etter faen jeg, 7, 8, 9 år. Ja. Og så når du hører det igjen, og lyden er såpass bra hos Tom Tom, at de kunne vært spilt inn i går. Men det er så kult med å høre på det, og dere kicker mye flows. Og så, det som skjedde med Berg Hiphop, det ble roligere, det ble mer snakket der, sitter i en sofa. Det må du godta. Du vet sånn, ja. Du blir roligere. Ja. Og så, nå, synes jeg at utviklingen, det virker som flowen er tilbake. Mm. Og blir akseptert mye mer, liksom. Så sjekk ut spektakel, altså, for det de kikker nå. Flizzos. Vi må snakke litt om tatueringer. Du har en 5005-tatuering. Det har jeg. Var det du som begynte postnummer-greien med tatueringer? Altså, for å si det sånn, jeg skal ikke påberope meg det, men jeg vet ikke om noen andre. Jeg tok vel den i... 96. Mm. Så det er første jeg har sett så hadde det. Og så tok den greien også litt av, liksom. Jeg har postnummer. Ja. Du, hvor er du har den? Jeg er jo her på. Men det, du ser jo det at det er en gammel tatuering. Ja, se der. Hvor gammel er det? Ta og vis den til The Cameo. Så her, det er 505. Det er på en måte opplegget, sant? Betongen. Så, altså, det var den da, så kom jo på en måte... Som i mikken, så det var jo noe som på en måte jeg hadde ønsket meg veldig lenge.
Ja, jeg visste ikke den gangen at Cool J hadde samme plagg. Nei, det stemmer. Men hvor har han den? Har han den på armen nå? Men jeg tror den ledningen hans går litt lenger. Ja, ja. Altså, ja. Han tenkte egentlig bare mer trådløs. Ja, sant? Du er sånn på vei til trådløs. Ja, ja. Men det som var klue, den tok jeg på et hyggelig establishment i Skien. Ja, ok. På et, i Norskbyl. Ja, men han er jo dødsfær. Så, ja, så den er retro, den er retro helt tilbake, ser du? Just da, PD og så er det One. Ja, og det der er jo litt... var egentlig et litt tilfeldig. Mm. Fordi at når jeg laget den, så var det sånn at jeg hadde veldig ofte på den tiden mic nummer 1 på scenen. Og er det sånn, ja? Er du med? Ja, ja. Og så ble det jo så PD1 også. Men det tror ikke jeg faktisk jeg tenkte på den aspen. Nei, nei. Det var så geni der, som bare, hei, ta det med. Ja, ja. Har du noen tatueringsideer du er glad aldri ble noe av? Ja, det kan du si. Jeg hadde en sånn greie en gang om at altså hele kroppen, nå tenker jeg på forskjell, altså hele her, hånden igjen. Mm-hmm. Nå skulle du ha liksom the good side på hjertesiden også, the bad side på hinsiden. Også. Men det som er klue er på en måte at de elementene som jeg på en måte begynte å velge ut skulle være der. Mm. Det var jeg ganske glad jeg ikke gjorde. Ja, sant. Ja, for det tror jeg hadde blitt litt heftig. Ja. Du var jo programleder på BTV. Mm. Bøff. Verdens kuleste TV-program. Det er faktisk... jeg er helt enig. Hvorfor går ikke det på TV nå? Altså, for å si det sånn, de gjør jo det i andre versjoner. Det gjør det. Lurt av Carlsen, og så videre, og så videre. Ja, den er kanskje målet seg med en ekte bøffing, altså. Mister, det er brodden. Den bøff-introduksjonen. Mm. Den stil. Klarer du å ta et eller annet sånt nå for kamera? Vi kan reise og prøve. Mm. Hallaisen folkens, og velkommen til Bøff! I dag skal vi møte en av Bergens aller beste kjørgutter, nemlig Jonny Beyer! Jævlig fett! Du var jo TV-mann i spektakel. Det var du som begynte med på BTV og Triplett og sånt. Mm. Mm. Og så tok Guest stafettbilen. Ja. Så du det komme? Nei, altså, jeg tror nok, altså for min del, altså, og det går nok litt i det jeg synes var i stedet, i forhold til det her med at når du er midt oppe nå, du går litt lei, altså han var lei av spillelei, da, sånn, mm. Litt lei, og oppi alt det der, så var det sånn, det var et mediesirkus også, mm. Så var det jo, men så velger jeg å begynne å jobbe i media, liksom rett etterpå, sånn, på TV, liksom, tenker sånn her, ok, hva er det vi er ute etter nå? Vi er ute etter å fylle det tomrommet som oppstår etter, ja. Liksom, spektakelgreien feilet, sant? Og det er klart at... det er helt sikkert gjorde jeg, altså. Det var jeg nok ute etter. Ja, ja. Det er jo et behov, så det... Ja, ja, ja. Men det var jo også veldig tilfeldig, for det at... Altså, du kan si det sånn at... Kasper... Bøff-produsent Kasper, som vi kaller han. Mm. De ringte jo meg. De hadde jo denne ideen om å på en måte kopiere... punk, da, sant? Mm. Med Ashton Kutcher-greiene, sant? Ja. Og at vi skulle gjøre det på en litt sånn... dørt i Bergens metode, der det sitter en halvgalt tulling nede i studio og helt vildt, sånn. Ja. Og så med ut og bøffe Bergensendisene. Mm. Det er klart at når de ringte meg og spurte om det med noe jeg kunne være interessert i, så jeg tror ikke jeg tenkte over det, jeg bare bang med en gang. Sånn. Selvfølgelig. Det er jo et dødsfett konsept. Ja, men jeg er jo jævlig glad for å gjøre det. For ja, at, ikke, det er jeg jo. Jeg fikk jo faktisk lære mye om TV-produksjoner, og, ja. Og mye kanskje altså, foregikk bak på den siden også, sant? Ja. Men, du kan si det sånn at, at Gunnar tok over den greien er på en måte, jeg tror nok vi hadde litt forskjellige hensikter med det. Ja. Altså Gunnar på en måte hadde en mer seriøs greie. Ja, han ble som programleder først og seriøse greier. Ja, altså han så nok på en måte seg selv litt mer i den greien. Og jeg var med på kjøtt og flaske, det skulle være gøy å på en måte tjue gutt. Ja, sånn. Favoritt Bøff-episode? Ja, altså det er... Jeg må rangere det litt sånn. Ja. Jeg kunne jo sagt det med Gersten. Ja. Var det der med indianer? Ja, med indianer. Ja. Men jeg må nok si det at... rent sånn teknisk sett, altså utifra... Den som vi gjorde med Charlie Miller på Brann Stadion, den var vi jo veldig fornøyd med. Sånn, teknisk sett, og på en måte, det å få lov å lure han som lurer alle de andre i Brann på en måte, ja, ja, ja. Det var
Jeg har hørt noen rykter om at han og det, vi satt jo, hadde jo alltid en mann på innsiden, altså på hjemme for de bøfferoffene, sant? Og forstod det sånn at hver gang de hadde spilt på La Manga eller et eller annet, og så hadde de kommet inn i, og han hadde blitt byttet av, og så var han så klar for det. Så var han ferdig dusjet og klar i dressen, han fikk opp banketten og de andre kom inn og sånn som det der. Og så, når de var ferdig dusjet og skulle ta på seg skjortene, så han stiftet kraget til skjorten fast i veggen, så den røk jo på alle skjortene bortover. Vi skulle rappe banketten etterpå. Så han var nesten det eneste med kraget på skjorten i kommunen. Så han betjente bøttene. Men det var jo, det var det. Men, men det kan jo... Men den er jeg mest fornøyd med, sånn, i forhold til studiestikkene som jeg gjorde selv. Det var den som vi tok Alex Rosén. Det var gøy. han er jo gøy. Ja, han er gøy. Jeg husker ikke denne episoden. Jeg tror faen ikke jeg har fått med meg. Går det an å finne Bøff nå på nettet? Ja. Jeg har alt ligger der. Ja, ja. På YouTube eller BTV? På YouTube. Ok. Sjekk ut Bøff på YouTube. Det skal jeg. Jeg har et bilde av en du kjenner. Hva var det Guest kalte seg som rapper når han rappet på engelsk? Rhyme Fighter. Eller Fighter. Rhyme Fighter. Hva tror du Rhyme Fighter? Det blir sånn noen sier. Hva tror du Rhyme Fighter? Ja. Hva tror du Rimkrigeren? Hva tror du Rimkrigeren hadde sagt om seg selv? Hvis jeg så dette bildet. På den tiden. Ja. Nei, jeg... Jeg tror ikke han hadde trodd det selv, men vi tiden går. Han gjør det, tiden forandrer seg. Ja. Det er det bildet et bevis på. Det er det. Og at han ble idoldommer. Ja. Skal vi vise det til de der hjemme, eller? Vi har det på veggen, vi. Vi har det på veggen, vi, faktisk. Og vi har det der, så det er i 3D. Ja, det er 3D. Så du kan si det sånn, jeg tror nok Gunnar var like overrasket som resten av verden, når han prøvde med forespurt om det. Husker du det, når han hadde fått forespørsel, så var jo det egentlig bare dritfett. Altså, det, jo, det viser jo igjen det at man har jo gjort en del riktige ting, og Gunnar gjorde mye riktig i den perioden, sant? Og det er klart at men jeg vet ikke, altså, det er jo mange som har spurt i ettertid, sånn, ja, hvordan står det i forhold til det der med det bildet vi var, altså, kredd-greien med hiphopen og sånt, så det der. Men poenget er sånn som jeg mener i dag, så er jo på en måte at det blir kredd og sånn, det er bare vekket. Det er bare sugt ut av alt egentlig. Ja, men det betyr ingenting. Ja. Fuck i kredd. Ja, altså det er på en måte, men igjen da, så ser jeg i dag mer på det der, det som vi kalte for kredd. Jeg mener, det går litt på det der, altså, det går på stolthet til det vi gjør. Og det er klart det at, så lenge man gjør det, de tingene som man gjør for seg selv da, har stolthet om for det man har på med. Og ikke for å utnytte andre, eller for å lage søsselektiv for andre. Så synes jeg det er fett, jeg. Ja, visst det er. Og så lenge man gjør ærlig forsøk på ting, så er det bare helt kong. Fremover i fremtiden, er det sjans for noe... Er det noe spektakel, reunion? Har det vært noe snakk? Ja, snakk har det vært. Og snakk kommer det sikkert til å bli, ja. Det er jo sånn, litt bølge, men når vi har noe snakket sammen her og der, så har vi jo, jeg vet ikke, så på en måte er fullstendig fremmed for at det kan skje en gang. Men det må treffe, og det er klart at Gjesten og Torsten, Leven og Tomtom og meg, vi har, lever litt forskjellige liv, og vi har mye å gjøre, vi har masse prosjekter i hele, og sånn, men at det skjer en dag, det er, får vi håpe. Jeg håper det. Det som det sekund tempen har gjort var å få gjenskapt releasen vår på USF. Og den var i? I 2003. Ok. Og da, det ligger på YouTube det også. To videoer derfra. Sjekk det ut. Og det var den kvelden vi fikk, det gikk opp for oss hva vi faktisk hadde fått til. Ja. Og den følelsen av å stå der og fylle verftet to ganger samme dagen. Var det det? Det var en dobbeltkonsert? Ja. Ok. Og på en måte... I Bergen, sant? Og så med liksom full videoproduksjon, det var storskjermer, det var liksom... Vi hadde trommesett på scenen, vi hadde alt mulig, så sånn, Tarjei var jo med, Tarjei Strøm, som har vært der. Ja. Han har jo vært med og spilt mye med oss, sant?
feteste minislagverket som finnes. Og det er klart, så, og med alle gjestartistene, sånn Akron, Myrna, alle sammen som på en måte var en del av platen. Ja, ja. Det å på en måte få lov å levere det til Bergen den gangen, det var... Og det ligger på YouTube, hele greien, eller? Nei, det ligger to låter, Gjør okay. det vi gjør, og Innsikt over makt, okay. ligger der. Og da hadde vi faktisk, det var jo jævlig heldig, for vi fikk lysmannen til Kaisers. Oh, ja. Til å kjøre lyset, og det ser vi jævlig bra på. Ja, jeg kan tenke det. Ja, kom inn, og så husker han stod der før, så skulle vi si, hva faen er det går det på med? Så bare, bam, de klasene med lys plutselig, sånn. Ja. Så helt sinnssykt. Nå har dette begynt å lyse. Ja. Damn. Ja, fy faen. Gode minner. Du er jo gammel trommeslagekis, holdt jeg på å si. Du er jo gammel... Bøgekorsgutt. Bøgekorsgutt. Av en eller annen grunn. Jeg er fra Fyllingen, så det ordet bare sto i ro. Men du er en gammel... Er du en gamle kar? Jeg er en gamle kar. Ja, og Gunnar er en gamle kar. Gunnar er en gamle kar. Og Trosten er en gamle kar. Ja, han er det, ja. Så det, her snakker vi intro på... Jeg tenkte det showet dere som dere hadde i 2003. Mm. 2013, det er forbi. 2023. Mm. Nå snakker vi. Nå snakker vi. Da er du 20 år. Og intro, tromme, kommer. Og det vet du, vi får jo håpe Bøgekorpset består så lenge da. Ja, og er det på vei ut? Ja, altså, det, i dag så kan jo folk velge å gjøre nett hva de vil, sant? Ja. Altså, før, vi hadde Bøgekorpset og fotball, liksom. Ja, det var liksom der det var. Men, vi snakket jo mye om det å bruke Bøgekorpset, altså, den type tromming i musikken da. Mm. Jeg husker ikke om vi gjorde det noe, men... Men, det ville jo vært naturlig å ha knyttet mye inn i det da. Det er fucking sant. Mm. Ellers, er du noe på sosiale medier, eller er du slekt der? Ja, altså nå er jeg blitt en ihugget Instagram-mann. Jeg har faktisk, det er ikke lenge siden jeg fikk Instagram. Ja, ok. Men det bare var jo, bare drikkøy. Ja, så der kan folk følge deg. Ja, ja. Ellers vil jeg bare takke for at du kom, altså. Jeg har... gått gjennom det jeg har. Ja. Jeg synes det var dødsfett at du kom. Takk for at du fikk komme. Dette her er helt oppegående. Vi har, for å si det sånn, for å si det som vi sa i Bøf. Vi er tilbake neste gang til samme tid på samme kanal med et helt nytt tryne som skal få bli elsket av nettopp dere.